Det vi så på i forrige time var å regne ut sannsynligheten for at vi, når vi gjør tre trekk, at alle tre er menn. Det som var et hovedpoeng, og som vi håper at dere fikk med dere, var det at vi har to kategorier, og da må vi splitte opp antall gunstige i tilsvarende antall. Og vi har antall gunstige menn, antall gunstige kvinner. Mens den her, den på en måte blir aldri splittet av, for det, totalen er jo total. Uansett hvor mange kategorier jeg har, så er totalen det den er. Så den totalen her, den den jeg som regel bruker og begynner med, for den er alltid enkel, den er bare N over S. Og så var det fire menn, og alle tre trekker skulle være mann, og her var det fem kvinner totalt, men ingen av dem skulle trekkes. Så det her betyr, egentlig, det at av mine tre trekk, så skal jeg ha null kvinner og tre menn. Slik at jeg regner med den nulleren her på en måte. Og den bidrar ikke noe, for det bare en, så det blir bare, vi kunne tatt bort den, for det bare en. Men hvis det et annet valg nå, så skal vi se at den her blir forskjellig for det en, så da må vi ha den med. Så la oss se på det, og regne ut denne 3K. La oss regne den her da, 3K, og så gjør jeg bare sånn, som dette. For det er generelle formlene er de samme. Men hvis vi nå tar og... 9, 3. Så blir det sånn, og så vet vi at det er situasjon 3, da må vi bruke den der binomialformelen. Og den har vi en kort notasjon på. På den måten der. Så vi vet det blir sånn. Siden det er situasjon 3, så vet vi at det er den formelen vi må bruke. Hvis det hadde vært situasjon 1, er det noen som husker formelen i hodet? Hvis det var situasjon 1? Ja, N oppe i S. Det er helt riktig. Så det var N oppe i S, N oppe i S, N oppe i S. Det er noe med forskjellige N og S. Da. Men her er det bare... Situasjon 3, det konkluderte vi jo med helt innledningsvis, så da må vi bruke den. Ok, vi har fortsatt fire menn, og hvor mange av våre tre trekk skal være menn? Null. Fire null. Vi har fortsatt fem kvinner, men hvor mange nå skal være kvinner? Så det blir 5-3. Og denne her er jo akkurat samme. Og så setter vi det her inn i kalkulatoren. Og da får vi, la oss ta den første. Hva blir den der i hodet? 1. Bra. Den her må vi bruke kalkis på. Og når vi regner ut den i kalkisen så får vi 10. Og den her blir jo det samme sånn som var før. 84. Og det her er det samme som 0,119, som er knappe 12%. Knappe 12%. Er det rimelig at den er større enn den? Ja, ble det sagt, og det er rett. Hvorfor er det det? Fordi at... Ja, fordi at det er flere kvinnelige pasienter enn mannlige pasienter. Fordi at vi hadde 5 kvinnelige. Og derfor så er det større sjans for at vi trekker 3 kvinner på rappen, enn at vi trenger 3 menn på rappen. Siden det er flest kvinner nede i urna vår. Det er bra. Det er rett. Så jeg mener at hvis jeg har fått noe som er mindre enn dette, da vil jeg at alarm skal gå. For da skjønner vi at det er noe feil. Så det er viktig at når vi får slutsvaret, at vi greier å vurdere er dette her fornuftig, stemmer dette her med magefølelsen og intuisjon. Den vurderingen der, det er et knepp opp i vanskelighetsgrad. Litt forenklet sagt. En ting er å teknisk greie å regne ut. Det er en dimensjon og et aspekt. Det andre aspektet som verdsettes veldig mye av bedrifter, og som du kommer borti når du kommer i arbeidslivet, det er, ok, hva betyr det her for vår bedrift, og hva gjør vi? Neste.
Nå er jeg litt brutal, men bare for å se hvordan dette fungerer. Så den neste nå tror jeg var 2K1M. La oss se på det. 2K1M. Bam, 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 bam. Er det samme? Så vi skjønner formelen er det samme, men nå kan vi ta forskjellige tall. Vi har fire menn. Og hvor mange menn skal vi ha? En. Vi har fem kvinner totalt nede i urna. Men hvor mange kvinner skal vi trekke? To. Blir denne endret? Nei. 4-1, en av oss kan si hva det er på strak arm. 4. 5-2, en av oss kan regne ut det for meg. Og de som ikke vet hvordan dette gjøres, skal jeg vise dere i timen etterpå. 5-2. 10. Og det er 84 som før. Og da blir det 40 delt på 84, og det blir 0,476. Ferdig. Men kan 5 over 3 og 5 over 2 bli 10 begge deler? En gang til det du sa. 5 over... For at nå er jo 5 over 2. 5 over 2, ja. Og i stedet var jo 5 over 3, det ble 10. Ja, så det må være noe feil her. Jeg tror noe... Så det kan være forskjellige tall. Ja, men da må vi regne ut da. Begge dele. 5-3 og 5-2 blir det samme. Ja, la oss se på hvorfor. La oss se på hvorfor. Kan hende det blir det? La oss regne ut 5-2. Da må vi ty til å gå til det det faktisk betyr. Dette betyr 10 fakultet, nei, 5 fakultet. Delt på 5 minus 2 fakultet, ganger 2 fakultet. Enig? Det var per definisjon. Så tar vi det samme 5-3. Det er lik. 5 fakultet, 5 minus 3, ganger 3 fakultet. Vi tar det samme? Ja. Ser dere det? Her er det 5-2, her er det 5-3. Det er greit. 5-2. Da har vi 5, og 5 minus 2 er? Det er 3. Så det er 3 fakultet og 2 fakultet. Og her er det 2 fakultet og 3. Og 2 fakultet ganger 3 fakultet, det er det samme som andre veien. Ja, stemmer. Det er det samme. Så dette er rett svar. Veldig bra observasjon. Jeg tenkte ikke på det før du sa det. Helt rett. Helt rett. Ser vi nå hvor enkelt det blir å svare på det siste spørsmålet? 1K2M. 1. Det var omtrent umulig å se nå. 1K2M. Her er det mann. Og hvor mange menn skal vi ha? To. Av våre tre trekk så skal vi trekke to menn. Og her er kvinner. Hvor mange kvinner skal vi velge? En. Og da kan vi ta den først da. Hva blir 5-1? 5. Og 4-2, den skal vi få lov å ta på kalkis. Fire i to. Seks. Og den blir igjen uforandret. Og 6 ganger 5 er 20, og 20 og 84, det er 35%. 35,7%. Ferdig. Og det var oppgave D. Konklusjon. Punkt 1. Dersom vi har uniform sannsynlighetsfordeling, får vi bli jo bedt om å trekke en tilfeldig pasient, og en pasient er ikke mer vektet enn den andre. Ingen vekting. Det betyr at det ikke har vekting i urne. Det er akkurat like stor sannsynlighet for å trekke den ene kula som den andre. Uniform, det var den ene.
så det ingen koblinger mellom pasientene. Og så må vi finne ut om det mer eller uten tilbake, og om det rekkefølgen betyr noe, om det en ene eller andre situasjon. For hvis det hadde vært en annen situasjon, for eksempel situasjon 2, så vi måtte bruke en annen formel her, her og her. Men disse formlene er like. Det er bare at dersom det situasjon 3, da må vi bruke binomial. Dersom det hadde vært situasjon 2, så må vi bruke en annen formel her. Og dersom det hadde vært situasjon 1, så må vi bruke en annen formel her, her og her. Så det vi ser da, hvis vi ser på side 102, hvis alle slår opp der på side 102, så ser vi det at, jeg bare prøvde å oppsummere det her, at når vi har to kategorier, da får vi, når vi har to kategorier vi skal beregne, og det er jo det vi har her, mann og kvinne, da får vi to binomialkoeffisienter her nå. Og hvis vi har tre kategorier, så har vi fått tilsvarende tre. Jeg har lyst til å ta ett eksempel til, fordi at det er ganske nære det som vi gjorde på gjøre i øving 2 nå etterpå. Fordi at dette her synes jeg ja, egentlig er litt vanskelig. Jeg vet ikke hva dere synes, men jeg synes det er litt klurete å få tak på. Så da la oss ta ett eksempel til, fordi at det illustrerer veldig den teoretiske formalismen som vi nå gjennomgikk i forrige time. Og det dreier seg om fond. Og da lurer jeg litt på, selv om jeg har spurt før, jeg husker ikke hodet. Rekk opp hånda, alle som har med økonomi å gjøre her. Studerer økonomi. Ja, det er ganske mange. Men det kunne ha vært like gjerne et logistikkeksempel, så la oss se på det. Side 103. Du velger å investere i to ulike aksjefond. Det spiller ingen rolle sammenhengen mellom fondene, ja. Derfor velger du helt tilfeldig. Så da er den der koblingsantakelsen ligger innebakt allerede. Og det er sånn ofte oppgaven starter, da. Kan du legge merke til. Da er i hvert fall den ene forutsetningen OK. Fondene velges tilfeldig. Ingen kobling. Vi har fire fond, og to skal velges, ja. Hva er sannsynligheten for at du velger det beste fondet? Og hva er sannsynligheten for at du velger de to beste fondene? Ok, det er frågan. La oss se på dette her. Eksempel, side 103. Det jeg faktisk har lyst til å starte med da, det er å finne ut hva, for dette her er bare tekst, så her er det en litt vanskelig oppgave. Og uansett situasjon, så kan vi alltid snakke om N og S. Det kan vi alltid gjøre, uansett om det er en eller andre situasjon. Og hva er N vår her? 4. Og hva er S'en? 2. Så her er en veldig overkommelig situasjon, for der har vi kontroll på alt. For det vi har nå, det er faktisk bare en urne sånn som dette her. Skal vi se. Der går den. Sånn. 1, 2, 3, 4. Og da har vi ganske god kontroll på hva som foregår. Og da er det sånn da at vi, når vi først har valgt et fond, da legger vi ikke, da, å kjøpe det fondet, da legger vi ikke det fondet ned igjen. Når vi først har kjøpt det, så har vi fondet. Da legger vi ikke det tilbake igjen. Altså litt tullete sagt, hvis vi får en fisk, når vi er ute og fisker, så slipper vi den ikke ut i sjøen igjen. Noen gjør det, Erik nok da. Men i aksjesammenheng så gjør vi ikke det. Når vi kjøper en aksje, så gir vi ikke den tilbake igjen. Når vi kjøper den, da har vi den. Med andre ord. Uten tilbake. Men når vi skal velge et fond, eller for eksempel skal velge de to beste fondene da, altså det aller beste og det nest beste, det er om vi velger det nest beste først,
Og så det aller beste som blir trekt som nummer to, det spiller ingen rolle rekkefølgen. For vi skal bare ha de to, trekke de to beste fondene, uansett rekkefølgen. Vi er bare interessert i de to beste fondene, vi uansett om vi trekker det ene først eller det andre først, det spiller ingen rolle. Rekkefølge betyr ikke noe. Og da er det situasjon 3. Right? Så la oss ta det første. Oppgave A, P av beste fond er lik. Så la oss si da bare helt hypotetisk at dette fondet her er det beste. Så vi skal finne sannsynligheten for at vi trekker det fondet der. Men vi skal gjøre to trekk. Beste fondet, så det vi kan starte med alltid da, det er antall gunstige på antall mulige. Og så kan vi spørre oss selv, det bruker jeg i hvert fall å gjøre da, hvor mange kategorier har vi her? Har vi en, eller har vi to, eller har vi flere? Må vi gjøre den der oppsplittingen som vi gjorde før? Må vi gjøre den oppsplittingen som vi gjorde her, eller har vi bare en type ting? Altså hvis vi har flere kategorier, så må vi ha for eksempel et fond fra Aker og et fond fra Statoil. Men det står det ikke noe om, så vi har bare fire like fond fra samme kategori. Så vi har bare en kategori her. Det kan være en erkjennelse som ikke står eksplisitt kanskje i... Skal vi bare en katt her i? Og det mener en kategori. For vi har bare en type fond. Men vi nummererer fondene. Slik at vi kan nummerere dem for eksempel 1, 2, 3, og la oss si at det er treeren som er det beste, for eksempel. Men det er ikke det samme som å si at vi har 1, 2, 3, 4 forskjellige kategorier. Så vi har bare en kategori, for vi har bare fire fond. Og det står ikke noe om vi har fire Statoil-fond og fire Aker-fond, det sier det ingenting om. Med andre ord, da har vi bare en type fond. Men vi har fire av dem. Og selv om vi har bare en type fond, så kan det ene fondet være bedre enn det andre. Ok. Men la oss si da at... La oss bare ta ut kulene litt for å gjøre det litt enkelt for oss, og så tegner vi opp sånn som dette her. Og så la oss si at dette er det beste fondet. Nummer 3, 1, 2, 3. Så skal vi bare gjøre en vanlig telling for hånd, slik at vi vet på en måte svaret. Og hvis vi skal få ta to trekk, og av dem to, så skal dette fondet være en del av det. Så hvis vi trekker dette fondet og dette fondet, hvis vi tar opp da, og hvis vi tar to trekk, og så trekker ut disse, det er en mulig kombinasjon. Det har vi en kombinasjon. Hvis vi velger dette og dette som to trekk, da har vi også valgt det beste som er et av de to trekkene. Så det blir den og den og den, som er mulighet nummer to. Og så er det den og den siste. Hvis vi trekker disse to, så er det også en mulighet som blir den og den. Så vi ser at vi har 1, 2, 3 forskjellige måter å trekke hvis vi skal ta to trekk. Og da vi får det beste fondet som blir en av de to vi trekker. Og det betyr da at hvis vi skal ta antall gunstige, så vet vi at det er situasjon 3, så vi vet det blir sånn, og vi vet det blir sånn. Fordi at det er situasjon 3, så vet vi at det blir den nære binomialkoeffisienten n over s. Og så tar vi den enkleste n over s, den er så enkel med en gang, så det starter alltid med 4 i 2. For den nede i nevneren her, altså nede i kjelleren, den er alltid enkel. Uansett hvor mange kategorier og sånne ting er, den er enkel.
det oppe her som vanskelig. Men så vet jeg at det bare en kategori, så jeg kan da bare ta parentesen med en gang her. Men, når jeg gjør for eksempel et valg, dette her, så er saken det at når jeg nå tar, det ett fond som skilles ut. Vi skal ta det ene beste. Det betyr at antall gunstige da, det blir, jeg har kanskje litt bedre plass her. Kan vi se, bare ha samme notasjon nå. Så blir det, med tallet her, det blir 4 minus 1, for jeg må trekke fra det ene fondet som det beste. Så vi står igjen med 4 minus 1, altså 3. Og av de gunstige vi skal trekke, så ser vi at av de valgene så skal det ene være det beste, og det andre være noe annet. Så vi skal ha bare 2 minus 1, altså 1. Av de to trekka skal være det beste. Vi skal gjenta det her ganske snart. Men la oss bare se på det. Og det her blir 3, 1, delt på 4, 4, 2. Og hva er 3, 1? Det er? Ja, det er 3. Og hva er 4, 2? 6, ja. Og det her blir en halv. La oss gjenta det her, for det her var litt vanskelig. La oss gå litt baklengs da. Vi vet, når vi bare tar en vanlig telling for hånd, at det er 3 kombinasjoner. Hvis vi skal ta 2 stykker ut, så er det, og der en av dem skal være det beste fondet, så er det en måte å gjøre det på. 2 måter å gjøre det på. 3 måter å gjøre det på. Så vi ser bare våre å stirre på det her, for det er så få kuler her at vi har kontroll, at vi vet at antall gunstige kombinasjoner er 3. Så antall det vi ser her da, at når vi har da, det vi har igjen da, av de gunstige, så har vi egentlig bare, da må vi på en måte trekke fra den her, så vi har bare 3 kuler igjen da, nede her, når det gjelder antall gunstige, totalt sett. Mens antall valg vi skal gjøre, av de to, så er det bare ett av dem, som skal være, inneholde det beste. For vi skal ta 2 valg, for eksempel disse to, og det ene som ikke har noe med det gunstigste å gjøre, men det bare av de to her nå, så det bare ett da, som det gunstige. Så vi må på en måte trekke fra en. La oss se på et eksempel til som kanskje illustrerer det her litt bedre. P av de to beste fondene. Det betyr at, nå ser den litt grist ut når figuren her, så skal jeg ta visken ut og tegne den på nytt. Der, en, sånn og sånn. Der har de to beste. Og la oss si at dette og dette er de to beste fondene. Så hvis vi har en kule her, hvis vi har en urne med 4 kuler, og det er dette her er det beste, og ta det nest beste. Så dette er de to beste. Og vi skal gjøre 2 trekk. Og det betyr jo at begge av de trekka vi har, det eneste kombinasjonen vi har, det at begge tas ut sånn. For det her er jo bare ett av hver, og det skal vi ikke ha. Det her er ett av hver, og det skal vi ikke ha. Det er bare denne vi skal ha. Og hvor mange mulige måter å trekke har vi å trekke på når begge to skal være gunstige. Når vi skal ta 2 trekk, og begge to skal være de to beste. Det er én. Det er bare én måte. For hvis vi trekker den og den, så får vi en av hver, og det skal vi ikke ha. Vi skal ha begge sånn. Det er bare én måte.
Så det betyder att hvis vi följer uppskriften så ser att vi kan igen bara göra sån. Gunstige på antal möjliga. Men nu ser du att nu ska vi inte bara se på det ene bästa. En bästa om du vill. Vi ska se på de två bästa. Ser du hur det här generaliserar sig? Låt oss starta med den. För den är så enkel. Vi vet att det måste vara sån i alla fall. Och den är fryktelig enkel för den är oförändrad. Den är 4-2 som är lik 6. Men när vi har då 4 minus 1 och 2 minus 1 så blir det här 4 minus 2 och 2 minus 2. Right? Så då blir det här 2 över 0 och det blir 1. Det här var lite vanskeligt. Så det här ska vi träna oss lite mer på och jag tror att övning 2 har en uppgave som är lite lik den där, stämmer det? Uppgave nummer 2. Ja. Här drejer det sig om akkurat att man har det lite vanskeligare för det att här ser du att vi har 75 fond och vi ska dra 10. Och då ser du att då har vi inte kontroll på detta här längre. Då är det så extremt stor urne att det att göra en manuell tälling som så detta, forget it. Men nu har vi skönt proceduren. För det att om det står 4 här eller 75, kalkisten fixar det. Så nu har vi skönt proceduren, så det att göra det till en väldigt komplicerad situation. Det är inte så väldigt vanskeligt för att vi kan då bara följa proceduren och byta ut 4 och 2 med 75 och 10. Så den ska vi se på i nästa timme och i blir här sammen med er. För vi går över på nästa kapitel som är betingad sannolikhet. Visst ni går in på Facebookgruppen så ser ni att här är någon som spurt om en uppgave där och då la jag ut en link kosten du brukar binomialkoefficienten på en Casio-kalkis. Så hvis du trycker på den linken där då kommer vi på YouTube. Och då visst ni bara går hit på YouTube så ser ni hur du finner den NCR-knappen. NCR på kalkis. Det är bara 1 minut och 12 sekunder. Gå in dit. Och måten ni finner såna videor kan gå och checka på. Det är bara att gå in på Himoldex och så går vi på 110 och så går vi på videor. Och hvis vi då bara välger inte föreläsning men informationsvideo och så måste vi sannolikt då välja också i fjor för jag lagade den i fjor. Då ligger den där. Så du finner en del ting där nå. Så bruk gärna den. Är det spørsmål tilknyttet det här med kombinatorik? Är det spørsmål til kombinatorikk? Syns dere det er vanskelig? Ja, jeg syns det er vanskelig selv. Så vi ser at det var ikke så langt kapittel, men vi skal touche litt om det litt, slik at vi vet hva det dreier seg om. Og oversikten her er viktig. Veldig forenklet sagt, det er 4 situasjoner, og mye av oppgaven består i at har vi situasjon, er det en eilende andre situasjon, og er forutsetningene oppfylt. Och jag tror det övning 4 eller något sånt så ska jag har jag en väldigt god uppgave där jag ska illustrera där vi faktiskt inte kan bruka urnemodellen för att vi har lite väckta sannolikheten. Kapitel 4 109. Kan alla slå upp där på sida 109. Är någon som har hört om betingad sannolikhet för öppna i hand. En. Ja, det är 2 kanske. Ja, det är under 5 personer. Okej. Okay. Och då
ska vi se lite fram på det, betingad sannsynlighet. Husker dere at vi sa at additionssatningen, den inneholdt egentlig de individuelle sannsynlighetene? Husker dere vi sa det? Og grunnen til at vi sa de individuelle sannsynligheter, så var bare P av A og sånn, P av B, det da at det der egentlig heter dette her, er ubetinget. Altså det er bare en sannsynlighet uten betingelser. Men vi hadde ikke introdusert det begrepet i kapittel 2. Men det skal vi gjøre nå. Og vi starter med et eksempel på side 110, for at det illustrerer poenget med betinget sannsynlighet. Bedriftsdivisjonen i Sparebank Møre deler sine kunder inn i gode kunder A og dårlige kunder A-nått. I tillegg deles kundene inn i de kundene som har stor omsetning B, og de som har liten omsetning B-nått. En god kunde med stor omsetning er selvfølgelig det banken er ikke mest av, ja. Så hvis vi ser på det eksempelet, altså kapittel 4, betinget sannsynlighet. Og nå jeg på side 110, og går rett på et eksempel. Og da skriver vi opp da A er god kunde, og B er kunde med stor omsetning. Og legg merke til en ting. Begivenheter. Det kan være alt mulig rart, som sagt. Her er en begivenhet en kunde. Vil jeg heller kanskje si at det er en person da, men begivenhet ser vi har et veldig bredt aspekt i statistikken. Vi kan litt ulike sagt tilordne en begivenhet hva som helst. Men vi må definere hva vi mener. Og da har vi, dette er bare en tellesituasjon rett og slett. La oss si at vi så tallet her, 21, 13, 15 og 17, det er bare de kundene har. La oss si at det er en veldig liten bank da, bare for at vi har kontroll på ting. Så skal vi da regne ut det som kommer på neste side. Hva er sannsynligheten for en god kunde? Og hva er sannsynligheten for en stor omsetning? Og så kommer det vanskelige. Hva er en god kunde med stor omsetning? Og til helt til slutt, som har noe med betinget å gjøre, hva er sannsynligheten for å trekke en god kunde dersom vi vet at kunden har stor omsetning? Så det her dreier seg om, det er at ok, hvis vi får litt mer informasjon, hvis vi vet ting, hvis vi vet at det er en kunde med stor omsetning, er det da, vil det endre sannsynligheten vår, vil det påvirke bildet vårt, slik at når vi får mer informasjon, så kan vi oppdatere oversikten vår. La meg ta et analogt eksempel. Værmelding. Værmelding på TV 2. Det er enormt kraftige datamaskiner som simulerer at ok, i dag regner det, og det er forferdelig til vær, og det er veldig varmt i dag. Ok, da, når vi vet å bruke det som vi kaller for initialbetingelser, så regner datamaskinen ut, ok, hva er sannsynligheten for at det også er varmt og regnet i morgen? Gitt at vi vet at det er varmt og regnet i dag. Så hvis vi vet at det er varmt og regnet i dag, da hjelper det oss, og da blir det enklere og bedre for datamaskiner å predikere om morgens dagens vær, blir det også varmt og regn i morgen, siden det er varmt og regn i dag. Men hvis vi ikke vet at det er varmt og regn i dag, hvis det er en datamaskin som ikke vet det, har ikke anet det skal være i dag, så blir det mye vanskeligere for datamaskiner å predikere morgens dagens vær. Og sånn er det her, hvis det er ting vi vet, hvis vi får informasjon om kunden, så kan vi lettere finne ut om at det her er sannsynligvis en god kunde, så vi gir mer lån til den kunden. Og det er ikke en helt god analog
sak da, men Facebook, de er veldig giret på at vi skal legge ut når vi er født, og hvor vi bor hen, og hva slags interesser vi har, hva slags musikk vi liker. For hvis Facebook vet hva slags musikk vi liker, ja, da kan de gå til Sony Music og si at ja, vi har noen som liker Michael Jackson. Kanskje vi skal ta noen reklame da, om det der nå. For vi har en hel haug med folk som liker Michael Jackson. Da får de mer pinpointet reklamen. Hovedpoenget er, hvis vi vet ting om kunden, eller fenomenet, eller begivenheten, da kan vi gjøre en mer presis beregning. Og det er det som står her oppe, helt innledningsvis, at noen ganger har vi tilleggsinformasjon om hva som har skjedd. Ja, vi vet at i dag har det vært regn, og det har vært 15 plussgrader. Ja, men hvis vi vet det om hva som har skjedd i dag, ja, da er det enklere for oss å predikere morgensdagens vær. Dette påvirker beregningen av sannsynlighetene. Og det er det som kalles betinget sannsynlighet. Ok, vi har fått en ny informasjon, gitt at vi vet at personen liker Michael Jackson. Hva er da sannsynligheten for den da også like Lionel Richie, for eksempel? Og det er det betinget sannsynlighet dreier seg om. Jamfør TV2-været, jamfør Facebook, og det skal vi regne på neste uke. Men etterpå blir det øvingstime, og jeg blir her sammen med hjelpelæreren nå.